Jeg har bursdag. Jeg har bursdag hele tiden. Ok, siden du har bursdag, så kan du få starte dette. Jeg har startet det. Jeg har bursdag. Ja, har vi startet? Ja. Ok, du har startet hele balletten med å si at du har bursdag. Yes. Før du ønsker, det er viktigere enn å ønske velkommen. Ja. Okay. I dag handler det om meg. Ok. Ikke deg eller deg. Ja, greit. Så da har du bursdag. Og så, hva gjør du etter det? Hva jeg gjør etter det? Ja, da ønsker du velkommen. Velkommen, ja, takk. Folkens. Takk. Mest til meg. For at vi får ta del i din bursdagsfeiring. Veldig hyggelig, ikke sant? Mm. Hva gjorde du for å glede meg på bursdagen din i dag? Jeg spurte om jeg skulle spandere lunsjen din. Det gjorde du faktisk. Det var hyggelig, men jeg sa, vet du hva, det skal du få slippe. Så nei, du er for likestilling. Jeg er det. Jeg er det. Men gratulerer med dagen. Takk. Takk for at vi får ta del i bursdagsfeiringen din. Takk for det. Jeg kan gjøre sånn litt jeg stas. Det. Jeg kan gjøre litt stas på deg. Ja. Vi vil si at nå er vi direkte inne her med Kine Falk fra Rød Løpeskitt Studio på Hasle. Og ikke bare har du bursdag, du er også aktuell med nytt TV-program. Det er ikke så langt unna sannheten, for du har faktisk vært med i et TV-program med Kine Falk. Hvordan var det? Ja, det første kan si da, er jo at de som har sett på det programmet her, gjennom tidene, har jo kanskje fått med seg at min venn Jonas her, han meldte på meg på et TV-program. Og det viste seg da at det ble noe av. Det ble noe av, det, Kine-mor. Yes, det ble noe av. Og jeg angster ganske hardt over det, skjønner jeg, og gruer meg. Vi kan ikke røpe for mye for dere seerne ennå, men kan du si oss tre stikkord om hvordan det var? Jeg føler at hvis jeg gir de stikkordene, så skjønner de hva jeg har vært på, men det går fint. Det var kleint. Det var relativt vondt. Kleint, relativt vondt. Det var tre ord. Nei, vondt. Da sier jeg bare vondt. En har kleint, vondt og hysterisk. Hysterisk, ja. For det var litt hysterisk. Dette lover jo godt for oss seere, og i det trer jeg ut av min rolle som TV-reporter, og så blir jeg hele meg selv igjen. Ja, jeg trives bedre med det. Ja, kjempefint det altså, men det er ekte lovende. Åh. Vi kan ikke si så veldig mye om når det kommer. Nei. Åh, ja. Altså sånn, jeg gjorde det her kun på grunn av jobben, og på grunn av deg, og jeg hadde aldri gjort det ellers. Åh. Åh, jeg gruer meg skikkelig. I alle fall, nok om det. Noe som forhåpentligvis ikke, altså det kom på TV etter hvert, men noe som forhåpentligvis ikke var kleint og vondt og hysterisk, og som allerede har vært på TV, det var Costume Awards. Yes, der var jeg i går. En alle tiders stor fest, for en gang skyld. Ja, det var det, men det var, jeg synes jeg hadde tatt koronaen som var ganske seriøs. Man måtte måle feberen når man kom inn, og jeg ble livredd og tenkte sånn, tenk hvis jeg har litt feber, litt sånn kronisk feber, men jeg kom inn, altså det gikk fint, hadde ikke feber. Godt å høre, møtte alle motestjernene. Yes. Ja, var det gøy? Det var gøy, ja. Men det er jo et sånn der typisk arrangement som det er litt vanskelig å jobbe på da. Mm-hmm. Så rundt i kulla, og folk spretter forbi og opp, og det er dårlig tid, skal inn og fiffe seg og få en gratis drink i hånda. De er ikke så interessert i å prate med deg egentlig. Nei, jeg tror ikke det. Nei. Men det kan jeg leve med. Det var gøy. Tenk om de hadde plassert det deilige smilet her foran rødløperen da. Da hadde vi fått mye intervju da. Kjør meny for denne ukas meny. Du pleier å ha i veska din når du er på sånne shows. Oi shit, skal vi se. Nå er det løp-lipp-løp-pomade. Fordi jeg har på tørre lepper. Jeg rukket å ta et bilde. En flaske vann, fordi man må drikke vann også. Og telefon, fordi jeg er avhengig. Og antibak da, selvfølgelig. Og munnbind. Det er mye Nathalie, merket mitt. En liten lipliner, en lighter faktisk. Lakerol. Mobiltelefon. Kreditkort. Litt sminke. Tyggis. Lipgloss, nesespray. Ikke noe merkelig rare greier der. Jo. Åh, dobbeltsidig teip. Kjolen ramler ned, så jeg må teipe den opp. Lommebok og nøkkelkort, fordi jeg har sjekket inn på hotell for natten. Er det en trend du angrer på at du kastet deg på? Det når man føler det der og da, og man har lyst til å hoppe på en trend, så skal man bare gjøre det og ikke se seg tilbake. For hvis man føler det, så skal man ikke angre. Man skal bare kose seg. Oi, neon. Det er grusomt, ass. Fy faen. Kan du tenke deg? Så veldig neon-jente nå. Nei, absolutt ikke. Det var nok ment på dansegulvet, men så ble det dratt ut. Nei, det var dårlig. Det gikk jævlig dårlig, faktisk. Crocs synes jeg fortsatt ikke er noe fint, men det er jo gøy når noen sånn Justin Bieber har laget en eller annen kolleksjon. Det er jo gøy når man liksom kjører støgge ting som blir... Man kan alltid liksom vride om til å bli litt kul. Så jeg klippte håret mitt som Helena Christensen, supermodellen Helena Christensen, da jeg var 18 år gammel. Og da hadde jeg langt hår til midjen, og klippte det som guttekort, og farget det sort. Og da hadde jeg en kjæreste på den tiden der han dumpet meg dagen etter. Han dumpet deg på grunn av sveisen? Det gjorde han da, ja. Kan godt forstå det etterkant. Det var ikke fint. Vårt absolutte favorittprogram, Første Date, er tilbake på skjermen. Ja, og endelig så det ut til å bli full klaff da svenske engelsktalende Lisa møtte handyman Robin. Jeg sa så på at det kommer bli en helt fabulous date. Du er så møtekommen, prater om det, er veldig bra.
Du lyser opp rommet her. Well, you started with the compliments already. This is just going to be an amazing date. Og en bra kveld skulle de altså få, for de avslutta sin date på følgende vis. Og nå... Men her skulle det oppstå dramatikk i ettertid, og det du skal se nå er... Det er nesten ikke til å tro. Bare se på dette. Vi har møttes 3-4 ganger i ettertid. Siden har ting kanskje stagnert litt. Og under denne tiden har jeg bare treffet en annen kille. Og i går så fikk jeg melding av en tidligere kollega slash kompis. Og da kom det jo også fram at han har jobbet ihop med Robin for 4 år siden. Som sier at han er på date med Lisa. De har datet for en periode. Og det her tykte jeg var sjukt lettest. Jeg trenger ikke noen i livet mitt som har flere baller i lufta enn meg. Og det ble et lite triangeldrama der. To say at least, I'm Lisa, and it's not the first time a guy fights over me. Så da sier jeg takk for meg. Funky 5 er tilbake med en ny sesong, og allerede i første episode arrangerer sjefen selv, Jørgine, en aldri så liten løgndetektortest som ender opp med å gå over stokk og stein. Se på dette. Det kunne vært fint med en liten løgndetektortest. Det ble heftig. Jeg er ditt favorittbarn. Nei. Vikker ikke engang. Altså, det skulle jo være gøyalt og litt sånn, ja, uformelt på en måte. Er du noen gang lei av familien til og Jørgine? Ja. Hæ? Ok. What? En mann så hopper jeg inn på slutten der og gjør det hakket mer alvorlig. Jørgine presterte å stille det spørsmålet du ikke skulle stille. Har du noen hemmeligheter for meg? Og så svarer han ja. Ja. Og så får jo hun, hun får ikke sammenbrudd, men vi døde jo innvendig alle sammen. Jeg tenkte jo det verste med en gang. Så det var derfor oppfølgingsspørsmålet kom etterpå også. Har du vært utro? Nei. Og så var det jo noen nervepirrende sekunder. Det var ikke det vi trodde at han hadde vært det, men altså, man kan jo aldri vite med sånne løgndetektortester, sant? Åh, fitti. Jeg ble rett og slett revet med. Da var vi lett da. Du har jo møtt Anniken Jørgensen, du, i forbindelse med at hun har lansert hudpleieproduktet Nathalie. Ja, det er riktig, og jeg er jo ikke så veldig opptatt av mote og skjønnhet og det greiene der. Så jeg benyttet anledningen til å ta en liten sånn oppsamlingsprat med Annimor, for det har skjedd mye med henne i høst. Se på dette. My brand Nathalie. Hvorfor Nathalie? Fordi jeg egentlig skulle hete Natalia. Så da følte jeg liksom bare at jeg måtte bruke det navnet til noe senere i livet. Du har jo også skrevet en roman der hovedpersonen heter Natalia. Ja. Har disse noen sammenheng? Nei, absolutt ikke. Veldig morsomt at folk tror det da. Hvordan skulle du hatt en sammenheng? Det handler om Nathalie da, som møter Michelle. Da er det ikke veldig rart at man tror at Michelle er basert på Mikkel når du har en ex som heter... Jeg skjønner ikke hvorfor folk ikke da tenker at, at Michelle ikke er mye mer lignende Anders. Michelle i boken er jo et fantastisk, kunstnerisk, kult menneske. Ikke at Mikkel ikke er det, stakkar, men da bare, den får han ikke. Den fikk litt blandet anmeldelser. Hva var det å forvente da? Altså, selvfølgelig ble det det. Merkelig der, men jeg er veldig flink på å provosere anmeldere. Det er et eller annet som trigger de noe jævlig, skjønner jeg. Får vi se deg en ny opphetet debatt i Dagsnytt 18? Ja, men virkelig, jeg skjønner ikke hva du ler av. Nei. Du har blitt single? At the same time, I broke up with my boyfriend. Ja. Hvordan er det? Oi, det er veldig blandet følelser. Jeg har det veldig bra, da. Men så er det jo litt sånn... Det er litt ensomt til tider. Men det er litt mer den der sånn... Jeg skal bare ha hatt noen til å holde rundt meg når jeg sover. So, here is my bird. Skal være det morsomt? Få høre. Jeg hadde Tinder i 6,5 time. Ja, og fant ut at... Jeg prøvde å ta et takt, da. For venninne min var liksom... Ok, du har ikke hatt Tinder siden du var da 18. Kom igjen, nå kjører vi. Ble jeg blokket med en gang. Hvorfor det? Trodde jeg var fake profil, da. Hvorfor? Har jeg mailet Tinder? Ja, det har jeg. Svarer du meg? Det gjør du ikke. Hæ? Så jeg gitt opp. Så du har blitt utstengt fra Tinder? Jeg har blitt utstengt fra Tinder, faktisk. Man er jo vant til å se Mario Riera med en liten drink i hånda på Paradise Hotel eller Ex on the Beach, men nå så herrer han jo opp fjelltoppene på 71 grader nord. Ja, det ser jo faktisk ut til at han ikke har gjort noe annet, men nå kan han avsløre til oss at han hadde planer om å kaste inn håndkle relativt tidlig. Se på det. I løpet av mitt opphold, så har jeg sikkert lyst til å gå hjem
ok, hver eneste time, da vil jeg hjem. Ja, det er ikke kødd engang. Jeg tenkte, ok, nå kunne jeg heller vært hjemme og vært med Ex on the Beach-gjengen min og drukke og kose meg. I stedet for så må jeg gå opp et jævla fjell på 1500 meter, og det ga meg ingenting. Allerede på etappe 2 så sender jeg meg selv i kamp, for jeg skal hjem. Meg og Mario hadde jo en avtale på at jeg skulle velge han, da. Så jeg tenkte bare, ja, men da gjør det jo bare velget mitt lettere, og så får han ta den avgjørelsen. Så velger jeg en flyvertinne, og så tenker jeg liksom, okay, hva tenker brødrene mine hvis jeg rykker ut mot en 35 år gammel flyvertinne her nå? Ikke det at flyvertinne er dårlig, men jeg hadde liksom mine pakter hjemme her i Oslo med eks-gjengen min og de som visste at jeg skulle reise, at ok, du skal ikke trekke det, det er det eneste du ikke skal gjøre. Og da tenkte jeg, greit, fuck it, jeg prøver, og så bare knuste jeg henne, og så var det videre til neste etappe. Fuck yeah! Yes! Nei, vant du? Deilig! Helvete! Paradise-paret Emil og Jenny overrasket mange da de meldte seg på Singletown. Stemmer, og i torsdagens episode så bestemmer de seg omsider for å dra hjem og pleie forholdet videre der. Og nå advarer de faktisk også andre til å melde seg på programmet. Jeg vil faktisk ikke anbefale noen å være med på det. Hvis man er i et veldig seriøst forhold og man liker hverandre. Det er ikke verdt det, liksom. Det er bare savn, svik og ja. Om båda väljer en box med ett hjärta så lämnar ni Singletown idag som ett par. Skulle någon dere inte ha valt ett hjärta så måste ni bli igen. Vi har ju liksom satt tillbaka på programmet av och till och det har varit lite diskussioner. Du får inte så mycket gott av det, det är bara psykisk utmattelse egentligen. Ja. Det som är lite sykt är att som du känner mig så har jag aldrig varit sjalutyp i det hela tatt. Jag har blivit syk i hodet. Jag har blivit helt sprö. Vär du så angrets vi? Det kan jag aldrig någonsin. Där inne så gick jag runt och tänkte, varför ble jeg med. Men dere kom styrka ut av det? Det er ikke, jeg synes ikke vi er mer styrka. Eller mer svekka, det synes jeg ikke. Happy birthday to me. Du svever litt videre på den. Ja. Jeg er veldig bursdag. Jeg vet at du er det. Det er skikkelig kvalmt, egentlig. Jeg tipper at hvis du ser på ukesprogrammet fra i fjor, og for samme greia, så var det like mye sånn der. Ja, det kan hende. Ja, det tror jeg faktisk. Jeg blir sånn ekstra glad når jeg har bursdag. Jeg får sånn kjærlighet. Oppmerksomhet. Og våkner til sånn morgenlevering fra noen veninner. Og så kommer jeg på jobb, og så er det ballonger. Og så får jeg bakst, og så mamma ringer. Og nei, vet du hva? Mamma ringer sånn, det hun ikke gjør det ellers. Men det er veldig koselig. Jeg blir sånn ekstra fniset, hva? Ja, du blir litt sånn, du skulle ikke tro du ble 29. Jeg blir ikke 29. Nei, du blir 21. 21 år du ble. Det er verdt å få med seg, selvfølgelig. 21. Jeg har helt tre tenkt at du ble 29. Nei, du ble 21. Og så får man jo også mange hyggelige gratulasjoner på Facebook-veggen sin og sånne ting også. Mye fine bilder. Ja. Alt det verste vennene dine har samlet opp gjennom tidene kommer frem på bursdagen. Ja. Litt sånn dårlig gjort. Det er en mobbedag, egentlig. Det er greit å få gjekka den litt ned også. Meia? Ja, altså ikke bare deg, men bursdagsbarnet som får veldig mye fint, kan få litt dritt av sånn at vi går i null. Ja, jeg er enig. Jeg tenker men jeg trenger i hvert fall gjekkes ned, siden jeg er en bursdagsprinsesse. Jeg har bursdag en uke nå, jeg. Ja, du skal ta den fridag og hele pakka du, for du skal feste og kose deg. Ja, eller egentlig så er jeg fri fordi mammaen min skal komme på bursdagslunch. Så det blir koselig, men det er jo ikke noe å ha fri, for jeg må jo feire litt i dag, så godt det lar seg gjøre. Ja. Under denne tiden. Ja, det er litt annerledes tid, vet du. Det er litt annerledes tid. Hvordan vil du at jeg skal avslutte dette ukesprogrammet? Du kan få meg til å si akkurat hva du vil. Du kan be seerne skrive en bursdagshilsen i kommentarfeltet. Ja. Helt avslutningsvis da, i dette ukesprogrammet fra Rød Løper, så ønsker jeg at de som vil og kan og har tid og lyst, legger igjen en liten bursdagshilsen til Kine her. Hun blir 21 eller 29 år, det kan dere velge litt kjærl. Vis litt kjærlighet, er det greit? Ja, jeg trenger litt kjærlighet. Ja, da avslutter vi med det, så tar vi helg etter det, ikke da? Vi gjør det. Snakes!